Jeg er imponert over disse fine buksene. Det begynner å regne frem, så får vi se om de begynner å farge på den. Jeg liker den, men er litt sånn myte blodet igjen. Så lov å ikke være til myte, eller? Søtte byer som regel, vet du henne. Det er ikke akkurat for meg, men det synes jeg det er jo. Ja, greit. Fint. Men også et diplom, et kommunalt æresdiplom, profesjonelt utført, som skal være et minne om denne overrekkelsen og de oppgaver som tidligere og inntil i dag er og har vært gjennomført. Som en del av prisen følger det også med en krystallbolle fra kommunen, og selvfølgelig blomster. Vedkommende som skal få overrakt denne prisen er født i 1915 og har vært aktiv i Våler-samfunnet i mange år. Han har blant annet vært, og så kan ikke jeg alt det som står her, så det må jeg lese. Drivkraften i LHL i Våler, innsamlingsaksjoner som har medført innkjøp av mobiltelefoner til legekontorene, trygghetsalarmer til hjemmesykepleien, aksjer i feiringklinikken, samt til innkjøp av hjertemaskin. Bemerket i LHL sammenheng langt utover distriktets grenser, ildsjel og drivkraften bak drift og ulike aktiviteter i stallen, drivkraften bak bevaring og innsamling dugnad for kommunelokalet, leder i styret av en kommunelokale i alle år, initiativtaket for opprettelsen av en kommunal musikkskole, medlem i Våler Sangforening siden 1947, videre, styremedlem i sangforeningen i nesten alle disse årene. Æresmedlem i Østerdalen sangforening. Aktiv i arbeid med opppussing, miljøforberedninger ved Våler kirke og kirkegård. Drivkraften i innsamlingsaksjoner for kirkeorgler både i Våler og Gravberget. Kommunalpolitiske verv gjennom ca. 30 år, herigjennom arbeid for ulike kulturspørsmål. Så det er en lang liste
Og vedkommende har levd også et langt liv. Og det er en glede for meg å få Halvdan Sørlundsengen opp hit på scenen til oss. Så vil jeg få overrekke deg en gavesjekk. Vi kunne ønske at den gavesjekken var enda større. Men i alle fall, slik det er i dag, så er det en gavesjekk pålydende 5000 kroner. Og den skal du få nå. Den siste tida med å lage et æresdiplom som også er tildelt Halvdan Sørlundsengen i erkjentlighet. Det er undertegnet Mikael Lundstein som ordfører, kultursjef Ulla Bjørnsjø og hovedutvalgsleder for kultur. Det er et flott stempel, det er et diplom som skal henge høyt. Og det er også ditt Halvdan. Videre så var det krystallbollen fra Vål kommune som også utdeles som en takk til Halvdan for den innsats han har gjort i Våler. Den skal du også få med deg. Vær så god. Og blomster som det siste vi har å dele ut av Halvdan. Det var ikke mere. Takk skal du ha for det du har stått på med i Våler kommune. Og vi vil fortsatt sikkert dra nytte av deg og den gjerningen du driver. Kanskje. Takk. Takk skal dere ha. Det var fra Kulturstyret og Åre kommune. Takk. Men jeg er veldig glad for det som er kjent her i dag. Og det kom litt overraskende på meg. Tross alt så gjorde det. Og dette her skulle også være så hemmelig. Det sto jo både her og der at det var helt hemmelig hva som skulle skje. Men så i siste liten ble inntatt. Og da hadde jo mine spekulasjoner. Det er jo en ære for meg å ta imot den her første kulturprisen for Våler. Og det var som Greger sa, det var ikke så stor kjøkken. Vel, det er ikke det som teller i dette tilfellet. Det er mer dette her med en ære å ta imot en sånn ordentlig bevisning. Takk en enda en gang for hva som nå har skjedd her. Det er jo veldig ærefullt, vi må si det. Og vi er svært takknemlige for det. Jeg skal forsøke hvis jeg får lov å leve. Vi skal ikke gjøre skam på det. Hjertelig takk. Bare slik at jeg hadde meint å delte ut mer blomster i dag, men det var liksom ikke lærlig. Da har jeg meint meg for det, men en blomst har jeg ting med rett til å dele ut. Og det er jo kultursjefen. Det står alltid kvinne bak i det, at det er hun som har gått i spissen for at det skal deles ut kulturpris. Og som politiker vil jeg være med på å støtte at det også vil skje ettertid. Jeg ber av Ulla komme frem og ta det fra Pene Rosen. Det var jo ærlig fortjent. Thank you.
naturligvis. Det kommer det til å bli hvert år fremover, og jeg tror nok at vi kommer til å holde på veldig, veldig mange år før vi kommer til å gå tom for navn. Det er i hvert fall helt sikkert i vår kommune. Takk skal dere ha, alle sammen.